kastet resten på trynet på han, ikke sant? Ja, da vi på vei opp til Nordic Screens for å hente harddisken som Truls har, fordi han trenger å overføre de filene fra YouTube-skolen. Det er jo mandag til fredag, så jeg regner med de filene er sånn cirka på nesten terra. Og jeg tester jo ut også en gorillapod som jeg låner av Fabian. Så tusen takk, Fabian, for at jeg får låne din gorillapod. Hei. Hva skjer av alle balle? Ikke så mye. Skal du gå fra meg nå? Det er ganske sent da. Hva er det du gjør her nå? Har du vært på YouTube-skolen i dag? Ja, det har jeg også. Er ikke du sliten? Nei, men jeg har bare vært noen par timer i dag da. Men de dagene, ja, jeg var sliten. Blir ikke du sliten? Blir du aldri sliten? I går var jeg sliten da, var jeg så sovnet og tror du våkna. Å, ny dag! Og så ser du på klokka. Å ja, da klokken er bare 12, ja. Ja, men i dag har jeg ikke vært så lenge. I dag har jeg vært der maks 2 timer. I går så var jeg ganske lenge. På 2 timer blir man ganske sliten av å være der. No offense, altså, YouTube-skolen. Jeg var veldig bra, men man blir litt sliten av. Men det er sånn det er. Så hva er det du skal gjøre når du kommer hjem, du da? Jeg skal til dama. Da blir det serie og litt mat. Jeg begynner å bli sulten. Skal steke med en kotelett. Yes, der kom jeg inn. Som du så var jo Valde her. Jeg tok jo feil med Valde og en annen i sted, men sånn er det. Nå skal vi plage en annen. Ikke plage meg. Hei, hei. Hva gjør du? Jeg skulle gjerne bestilt med mat, ja. Hente seg. Hva skjer da? Jeg ser ut som en zombie, for jeg er jævla trøtt. Er du? Du har jo ikke vært på nytt. Hæ? Hvorfor er du trøtt? Fordi jeg har vært våken lenge. Kjempelenge. Nei, vi får si hei til Truls, da. Han har jo vært en flink lærer. Ja, nå... Var du tilbake til kontoret ditt? Det går fra en ting til en annen. Det som er litt spennende med hele greia her, eller det som er liksom greia med mitt liv, er at det skjer så sykt mye ting nå for tida. Det er helt sinnssykt. Det går fra YouTube-skole en uke, til at jeg plutselig skal gjøre et liveshow i morgen. Foran 1000 kids med foreldre. Nei, det går i ett da. Det er deilig da. Det går i ett. Jassa! Velkommen til Trulse Torsdag! Woo! Vent nå litt. Det er ikke torsdag, er det det? Nei, det er ikke torsdag i dag. Ja, men hva skal vi kalle det da? Trulselørdag? Så tar jeg noen røde... Tar jeg en sånn rød strek over sånn. Ja. Hør du? Det funker ennå. Nei, det er nesten for dårlig, vet du. Det er nesten ikke bra nok dårlig. Jeg må ha hardnet på full, da. Kastet jeg resten på trynet på han, ikke sant? Da kommer alle kidsa bare, le av deg! Det er liksom, de ler først av at jeg liksom slurper på vannet, ikke sant? Fordi jeg har mygg her, så de hører all lyden. Åh, de hører den skikkelig. Kommer de til å høre skikkelig godt i mikrofonen? Ja. Ja, hvor mange filer ble det løpet av de dagene på YouTube-skolen, Truls? Det er ikke bare YouTube-skolen, det er jo TV2, og det er Tusenfryd, og... Nei, vent, er det Tusenfryd? Tusenfryd har du. Den har jeg vel her, ikke det? Ja, Tusenfryd har du. Den har du allerede lagt ut. Jeg skal ta en dobbeltsjekke. Og hvis det er casen, så trenger vi ikke å laste på den. Nei. Skal vi se. Oppdrag, Truls, hverdagsliv. Tusenfryd, ja. Du har TV2 der også. TV2 ligger her nå. Ja. Det er egentlig... Truls mot naturen midt opp Slottsparken. Skal vi drite i den? Det kan du... Det er veldig sånn... Ta en stor bilde. Ja, det er brukbart det, altså. Hos meg så er det mer kornete. Hvorfor er ikke det hos deg? Er det fordi jeg sitter med 4 korset? Da er dagen over. Jeg har vært en tur på Nordic Screens. Nå begynner jeg bare hjem og slappe av og
ja, sitte litt på PC-en og bare spille litt og kanskje redigere litt. Jeg håper du likte denne videoen her. Hvis du gjorde det, ta og like denne videoen her. Kommenter nede i kommentarfeltet hvis det er noe. Og hvis du ikke har gjort det, ta og abonner, fordi da blir jeg veldig, veldig glad. Så ses vi til neste video. Ha det bra!